Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny episode av Utstyrsguiden. I dag skal vi ta en nærmere kikk på denne snellen her. Dette her, det er en Prey Beachcaster. Det er en snelle laget for meitefiske fra land, primært i sjøen, men den funker også fint i ferskvann, etter de litt større artene spesielt. Prey Beachcaster er en mellomstor snelle i størrelse 5000. Spolen er romslig og har plass til 200 meter 0,40 mono. Det er likevel flettet snøre en helst bruker under kystmeite, og på denne snellen får du plass til rundt 300 meter 0,20 bredd pluss sjokkfortom. Snellen den har ellers 5,1-1 utveksling og en veldig god brems som gjør at du kan kjøre stor fisk på den. Det som gjør snellen ekstra spesiell og tilpasset meitefiske, det er likevel den funksjonen her. Ved å ta opp den hendelen der, så frikobler du spolen, slik at fisken kan ta med seg agnet uten å fatte noen form for mistanke. I det du smekker den ned igjen, låser du derimot og kan gjøre tilslag. Beachcasteren er en frontreggsnelle, altså har han bremsen i front. Som en ser er han likevel utstyrt med en bakbrems i tillegg. Med denne bremsen justerer han utelukkende hastigheten på spolen når den er frikoblet. Han skal altså ikke brukes under kjøring av fisk. Under spolen er ting enkelt satt sammen med en metallisk stoppskive, en metallisk knarskive og en stoppskive i plast som alle er tredd ned på staget. Merk rekkefølgen på disse dersom du skal ta av spolen i forbindelse med oljing eller påfylling av snøret. Dette er en helt ideell snelle for norske forhold, laget for kystmeite på grunnere vann. Eneste den ikke anbefales til, det er de virkelig store. Der kan han bli litt liten. Når det er sagt, så har vi landet mye stor fisk på han i testperioden, så han tåler absolutt mye juling. Det var litt teori, og nå er det ut å teste i praksis. Hamrer det også og går her. Da sveiver vi oss innpå. Tilslag. Å, der sitter han. En fin fisk. Den var jævlig bra. Se på den da. Fantastisk flott rødspette. Ikke rart det rønnet skikkelig her. Snell, den gjør virkelig jobben.